Neste lag ut Lillehammer Trekkspill og Toradeklubb ved Toradegruppa. De har en Inge Jævre, heller fra Vågå her, som musikalsk leder, og han har vært leierne vest siden oppstart i 2002. I følge om Inge så er det en gjeng med ivrige og lugge folk. Den første leiken de skal spille, han heter Knut og Lyskin, og en vals lært Tom Terje Stensgaard. Knut og Lyskin var en duo i Lom før i tiden, fortalte han Inge. Andre leiken en rennlender, Tom Christian Kvåle. Så her kommer det også to lomsleiker, to en gruppe fra Lillehammer, med en musikalsk leder fra Vågå. Vær så god, og mye lykke til.